Jeg må bare si det rett ut at jeg blir litt grann sånn nervøs av å ha dere her. Hvorfor det? Jeg blir så livredd for å si noe liksom, som skal oppfattes rasistisk. Nei, jeg synes du gjør en veldig fin jobb. Ja, det bra. Ja. Takk. Bare så du vet det, altså, jeg serverer ikke mokkabønner her i dag. Nei, jeg skjønte den. Jeg måtte dra av en. Ja, jeg har skjønt at det reagerer på mokka, så jeg vil ikke ta noen sjanser. Jeg synes du gjør en veldig fin jobb. Ja, men det masse annet ting. Det bare å forsyne dere. Her kromkaker og negerboller.